og velkommen til NTNU Gjøvik. Jeg heter Alexandra, og jeg skal vise deg vårt campus. Vi starter med å vise deg hovedbygget. Venstre har du studenttorget. Her får du all nødvendig informasjon, enten du er besøkende, student eller ansatt. Høyre har du Akademika. Her får du kjøpt alle dokumentbøker og alt annet du skulle trenge til skolen. Rett ved Akademika finner du sitt bolig. Skulle du ha spørsmål om blant annet studentbolig, er det her du kan henvende deg. Nå går vi mot kantina. Her kan du kjøpe både varm og kald mat. Og her kan også studentene sitte og spise både frokost, lunsj og middag. I andre etasjen har vi biblioteket vårt. Her kan du både låne massevis av bøker, eller bare sitte og lese. Og forresten, her må man være stille. Nå i A-bygget. Her har tilgang på massevis av grupperom og lesesaler. Nede i A-bygget befinner seg også sitt treningsrom. Så hvis du ønsker å trene litt før forelesning, er det her du kan ta turen. Da er vi utenfor S-bygget. S-bygget er det nyeste bygget vi har her på campus. Her også finner du massevis av grupperom og klasserom. Her har vi Cruise kaffebar som serverer de aller beste kanelbollene. Skål da! Nå er vi i S-labben. Her har du tilgang på massevis av utstyr, så du kan blant annet 3D-printe, sveise eller modellbygge. Hvis du foretrekker å heller være litt mer aktiv ute, så har vi så klart også muligheten til det. Nå tar vi turen videre til huset. Bli med deg! Dette, det er huset. Dette er studentens møtested, hvor det arrangeres massevis av konserter, quiz, fester, alt mulig. Så her er det verdt å ta turen. Bak her er det Musta, som er en næringsbar med massevis av bedriftslokaler. Men det er her designstudenter har sin egen avdeling. Her på Musta er det en egen Mac-lab, som kan benyttes av alle studenter. Fikk du en liten smakebit av vår flotte campus her på Gjøvik. Den er ikke så stor, men som virkelig tilbyr alt du trenger. Men det som er det beste, er at det er kort avstand til absolutt alt. Takk for i dag! Håper vi ses!